Se for deg følgende. Du i et helt mørkt rom og skal hente ut et par sokker fra en skuff. Det 100 sokker i skuffen, halvparten svarte, halvparten røde. De ligger hulter til bulter. Hva det laveste antall sokker du må ta med deg for å være sikker på å få et likt par?